Hallo, hallo, det er Anorexi, og velkommen tilbake til Factorio. Produksjonen av plastikk har stoppet helt opp. Det har jo da med balansen på olje å gjøre her oppe. Det er sånn at hvis da, altså, et oljeraffineri tar inn rå olje og gjør det om til light oil, heavy oil og petroleum gas. Og hvis det blir fullt petroleum gas, eller fullt light oil, eller fullt heavy oil, så stopper alt opp. For da vil ikke de her jobbe. Så det jeg har kommet frem til, jeg vil ta og gjøre den researchen her, for da kan jeg gjøre heavy oil om til light oil, og jeg kan gjøre light oil om til petroleum gas. Så det skal balansere alt ut. Ikke sant? Forskjellen er at vi kommer til å trenge vann. Men det er ingen problem. Så vi researcher den. Og imens det driver godt gjør seg, så krasjer jeg i et tre her. Så skal jeg tilbake til... Oi, sånn. Jeg kjørte ned et eller annet. Jeg vet ikke hva det var. Ups. Jeg skal ned til motoren igjen, for vi skal fortsette på det prosjektet jeg holdt på med i forrige episode. Jeg skal ha altså produksjon av electric engines, tenkte jeg. Og grunnen for jeg vil ha det, det er på grunn av jeg vil ha flying robot frame. Så, ja. Det er nesten som jeg skulle ha endret litt på oppsettet her, faktisk. Men jeg skal prøve, så ser vi hvordan dette her går. Vi skal i hvert fall ha en maskin her. Vi prøver å holde i samme mønster, så ser vi om det fungerer. Electric engine unit. Så hva trenger du? Du trenger electronic circuits. Så da er vi nødt til å ta det med oss ned her. Nei, det ble jo helt feil. Så, du må opp her, du. Samler det. Ikke sånn, men sånn. Det er bra start, veldig bra start. Ok, så der har vi electronic circuits. Så det kommer da nedover her, og så trenger du lubricant, så vi er nødt til å pumpe det helt ned her til. Det blir veldig langt og veldig dyrt. Jeg skal faktisk hente ut underground pipes allerede nå, for jeg må produsere mest mulig til meg her. Og så trenger du engine units, og det skal du da få herfra. Så det betyr at jeg trenger å lage en boks. Og vi setter den boksen der. Så blir det en arm der til der. Yes, så da får han engine units. Flott. Og det ser ut som lubricant må pumpes inn der. Det var jo litt interessant. Ok. Jeg tror jeg vil... Skal vi se om vi kan se på radaren. Jeg tror jeg vil la den røyren gå godt på utsiden her. Ja, jeg tror ikke den skal gå tvers igjennom lager her. Det blir bare litt for dumt. Så derfor gjør jeg sånn, og så kjører vi den ut et godt stykke, som sagt. Cirka der til, tenker jeg. Oi, nå fikk jeg ikke plassert den. Der. Så gjør vi sånn, og så blir det da masse som setter her oppover. Oi, da var det bånden også ødela for meg her. Skal vi se... Der... Oi, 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 oi! Jeg er flink til dette her, jeg er tydeligvis veldig flink, kjempeflink! Hva er det jeg gjør? Slutt! Skal vi se, sånn, sånn... Nå begynner vi å få gasser og sånn inn i fabrikken vår, jeg vet du, det er interessant. Det er faktisk meget interessant. Hva er det jeg holder på med? Skal vi se. Der. Der. Nå skal det bare gå fint. Skal vi se. Sånn. Ok, så jeg treffer midt inni her nå. Det bør jeg kanskje gå rundt. Ja, det bør jeg faktisk gå rundt. Det er lubricant vi skal ha ned her nå, så da kan jeg jo hente det direkte herfra, faktisk. Det tror jeg faktisk bare er en god idé. Så noe sånn som dette her, tenker jeg. Og så gjør vi sånn. Og så en rør der, og en rør der. Og så underground ifra her. Hvor mange undergrounds har jeg? Jeg trodde de skulle gå tomme, jeg, men nei da. Ok, så da får vi lubricant ned også. Nice!
Noise, noise, noise. Det kommer da helt ned her og blir faktisk pumpet allerede inn i den. Så da har han det, og han har det, og han trenger nå electronic circuits. Så dette her var mye lettere enn jeg trodde. Jeg trodde dette skulle bli et veldig stort prosjekt nå. Men det gjorde det altså ikke. Vi skal bruke den, for vi skal ha iron som går forbi her i senere tid. Så yes, skal jeg kjøre to sånne? Nei, vi trenger ikke det. Vi lager noen medium poles, for jeg har veldig lite av dem. Så, sånn. Nei, det var en dum plass av han. Skal vi se, hvorfor ikke en liten stolpe der? Sånn, det er litt mer logisk. Ok, så da får vi produsert Electric Engine Unit. Det neste jeg vil produsere da er denne her, Flying Robot Frame. Så det betyr at vi er nødt til å hente stål, det har vi her. Electronic Circuits, det har vi her. Og så trenger vi batterier ned her. Og Electric Engine Units har vi jo her. Det er greit. Så da må vi hente ned et belte til. Jeg tror jeg vil ta det her ute med electronics. Eller skal jeg ta det her? Jeg tror faktisk jeg tar det her, jeg. Så batteriene, hvor er de hen? De er her. Og hvis jeg vil at de skal komme ned der, så blir det da her. Så... Oi, dette blir litt trangt, men jeg skal få det til. Vi begynner her. Oi, sånn. Så blir det underground der, og en sving ut sånn, en sving ut sånn, og en sving ned der. Oi, nei, sånn. Og så skal den da svinges over denne inn. Heldigvis har ikke produksjonen av batterier stoppet opp, i hvert fall. Ser det ut til, i hvert fall. Det kan jo være det kanskje ikke stemmer helt det da. Jeg vet jo ikke hvordan det ser ut i enden av båndet. Sånn, se her. Får min batterier også. Very nice. Sånn. Så det betyr at hvis jeg vil kjøre den maskinen her borte da, på det sporet der, så trenger jeg å få frakta Electric Engine bort her til. Men vi fokuserer på alt det vi har her først. Han skal ha altså... skal vi se... Oi, uttrykket feil. Nei, ikke den. Det blir den. Så han skal ha... battery. Det skal han da få lov å få. Så det får han herfra. Og så skal han ha stål. Det skal han nå få lov å få. Så det får han derfra. Og så trenger han electronic circuits. Noe som betyr at jeg er nødt til å lure den inn her. Skal vi se, jeg trenger noen undergrounds. Sånn. Jeg blir helt sikkert endret på etter hvert dette her, men det er i hvert fall en start. Så må den svinges ned sånn. Jeg skulle likte å ha det her borte, egentlig. Jeg skulle egentlig likte å ha det der borte, ja. Skal vi se, jeg må bare ta deg her videre, for jeg vet jeg skal gå videre. Så jeg må bare få deg på plass. For deg skal stå der, punktum. Det er ikke noe jeg kan endre på. Så... det betyr at båndet med jern skal komme inn her, hvis det skal inn i jern der, men det skader ikke, så det trenger jeg ikke tenke på. Nei, flott. Prat litt med meg selv her nå. Så da får han får den, og han får den, men han får ikke electric engine unit. Så hvordan får vi electric engine unit bort dertil? Det må nesten bli et bånd som går her. Cirka sånn sett det her, og så kjører vi det under der til der, under der til der. Og så sånn. Så kan jeg kjøre en arm ut der, lage en kasse. Sånn. Og så kobler vi strøm på dette her. Sånn. Og så setter jeg den til der.
Så gjør vi sånn. Og når det da er... hva blir det? Oi, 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 hvor er han hen? Sånn flying ting. Hvor i alle dager er den hen da? Det begynner å bli så mye her nå, vet du. Det er for mye! Ok, vent nå litt her nå. Hvorfor kommer det ingenting ut? Man får ikke electric engines. Å, det må vi jo fikse. Det må vi jo faktisk fikse. Sånn, og så en long. Nå har spillet stoppet opp. Ok, jeg vet ikke hva det var. Sånn. Stemmer ikke det? Det blir litt spagett i dette her, og jeg vet ikke helt om jeg liker det, men jeg vil få det til å fungere først og fremst, det er det viktigste. Og så får jeg heller rydde opp i systemet i fremtiden. Der får han en electric engine, så da begynner han å produsere. Men hvorfor i alle dager finner ikke jeg den flying frame-tingen? Der var han. Sånn, ok. Så hvis det er mindre enn, si, 10, så skal du jobbe. Hvis det er mer enn 10, så skal du ikke jobbe. Oi, den der går tregt. Oi, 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 den går tregt. Det er nesten som jeg vurderer om jeg kanskje skal bygge alt dette her som en egen fabrikk. Faktisk, for dette her... Dette tok tid, og det var ikke jeg klar over at det kom til å ta et sånn tid, altså. Ja, ja. Ja, ja, sånn er det. Sånn er det. Det neste blir logistic robots. Og de skal jeg kunne lage i lommene. Så det tror jeg vi gjør foreløpig. Så hvis jeg henter ut de, så kan jeg lage to roboter sånn. Nice. Så hvis jeg nå skal vi prøve ut noe som jeg er ganske ny på. Hvis jeg nå lager en passive provider chest, og så setter jeg den, vi ser, jeg har veldig mye på meg her nå. Så setter jeg den passive provider chesten oppå den chesten der. Sånn. Så er det en warning på den. Og jeg vet ikke hvorfor. Jeg tror det er på grunn av at jeg har ingen roboports enda. Jeg er nødt til å lage en roboport. Så hvis vi tar og graver noen gears, så lager vi en... Nei, ikke fluid wagon. Åh, jeg trykte for sent. Jeg fikk ikke fjerne den. Hva skal jeg gi med den da? Skal vi se. Roboport, der har vi det. Roboport er da en stasjon hvor robotene fyker ut av og lander inni. Og det er der de lader og sånne ting, sånn som jeg forstår det. Og den har da, som du kan se, en oransje firkant. Det er logistikk-nettverket, altså hvor de kan flytte varer innenfor det oransje feltet. Og det grønne feltet er hvor langt bygging og rekke, så de kan bygge innenfor det grønne feltet. Så poenget er, hvis jeg nå setter opp en roboport her for eksempel, som vi starter her. Gjør vi ikke det? Jo, vi setter den der. Da forsvant den der oppe, så det er good. Men den trenger strøm. Så vi setter opp strøm der. Og så hiver jeg robots inn i denne her. Hvor er robotene mine? Der er de. To stykk. Ok, så sånn dette skal fungere nå. Det er det at hvis jeg sier det at jeg alltid vil ha 300 sånne i inventory min, ikke 3000, men 300, så vil de fly ut til den kista og hente bånd for å så fly det bort til meg. De fyller litt til meg. Og det vil jeg fortsette med helt til det er 300 i inventory min. Og når de er ferdige med det, så fyker de tilbake og lader, tror jeg.
Ja. De fikk jo veldig, veldig tregt nå, men vi skal selvfølgelig ha flere i fremtiden. Men det var noe som gikk opp for meg nå. Hvorfor ble det ikke gjort research? Hvorfor i alle dager ble det ikke gjort research? Om jeg ikke tom for strøm? Nei. What? Oi, jeg har jo glemt å se... Oi da! Jeg har glemt noe litt ganske viktig, folkens, som jeg skal ta og fikse nå. Det var nesten litt flaut. Det er nesten litt flaut at jeg har nå. Jeg må jo selvfølgelig sette opp armer så de får hente en flasker. Hvis vi setter en arm der, og så må jeg faktisk forlenge båndet litt. Sånn. Og så en arm der, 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 der. Der, der. Jeg trenger en til. Der. Sånn. Og så trenger jeg O for å hente inn der, skal vi se. Det blir lange det O. Nei, vet du hva? Det blir for dumt. Stopp, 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 stopp. Det blir for dumt. Jeg produserer jo her, så hvorfor går jeg ikke bare og henter her? Sånn. Det var 26 stykker det. Så vi skal ha blå flasker inn der. Der, der. Der, der. Der, der. Der, der. Oi. Der. Og der. Nå ble det fart på researchen her. Det er jo ikke løye der kommer overflod av blå flasker da. De blir jo aldri puttet inn. Ok, skal vi se hvor mange har vi nå da? Vi har 9600, det går veldig tregt, men det er upgrades vi kan gjøre for å rett og slett få robotene til å gå eller fly fortere og sånn. Men det vi skal gjøre også, jeg kan ta og grabbe en del av det her, og så lage vi 10 roboter til. Så hiver jeg de 10 robotene inn her, så vil de jo stikke og hente i lag med de andre. Så nå får jeg jo ganske mye om gangen, ikke sant? Poenget her er at nå slipper jeg å gå og hente ting selv. Så det gjør jo ting mye, mye lettere. Nice, jeg digger det. Men, oi, se her, der var han ferdig den. Nice. Worker robot speed. 35%, så vi tar research på den. Vi skal ha mer fart. Mer fart vil jeg ha. Hva var det jeg skulle si? Hva betyr det? One objects are missing construction robots. Ok. Hva mener du med det? De prøver å fikse bilen, tror jeg. Hvis jeg fjerner den, så tror jeg alarmen forsvinner etter hvert. Men ja, det jeg skulle gjøre var det at jeg trenger ikke 300, hallo, til å holde med 100, altså, om gangen. Så da stikker de i parkeret, og så lader de. Ja, der begynner de å lade, og så parkerer de. Så kult! Jeg digger det! I like it! Og sånn det fungerer også, er det at hvis jeg lager en til RoboPort, jeg skal bare hente litt gears. Hvis jeg lager en til RoboPort her nå, så kan jeg da lage et logistics-nettverk. Eller logistic-nettverk. Så det betyr at du kan se at den RoboPorten her nå vil linke seg til den RoboPorten. Setter jeg den her borte, så blir det et eget nettverk. Men saken er at hvis jeg nå gjør... Oi, sånn. Gå vekk. Hvis jeg nå gjør sånn, for eksempel... Og nå kan jeg ikke sette den der, for det er meget, meget rødt der oppe. Men nå vil de kunne fly ting til meg gjennom hele det oransje feltet, ikke sant? Jeg skal sette den her ned på. Skal vi se, jeg må bare komme meg opp. Der. Og så trenger den strøm. Sånn. Nice. Ligger de robotene inne her og nå, eller ligger de kun der nede? Det er jo jeg litt sånn spent på. Altså, hva skjer hvis jeg... Hva skjer hvis jeg hiver beltene tilbake her? Sånn. Hva gjør de når de er ferdige nå? Åh, ikke det, nå har de mer fart også. Hvordan får enda mer fart på de? Ja da. 40% til. Nice.
Når de er ferdige nå, vil de fly der og parkere, eller vil de fly der og parkere? Bør jeg fordele de ut, liksom? Jeg bør vel kanskje det, hvis jeg bare tar og henter ut en del der. Oi, nå er jeg veldig mye, men... Ja, de ferder der til deg, så jeg bør faktisk... Jeg bør faktisk balansere det litt ut, men jeg skal jo produsere masse bots da, så det er ikke noe problem egentlig. Dette er kult da! Dette er jo faktisk skikkelig kult! Jeg skal lage flere bots med en gang, jeg. Mens vi er i gang. Så jeg henter ut det, og så gjør vi sånn, sånn, sånn. Så har vi en god del bots til. Så hiver jeg deg inn her oppe. Sprer det litt ut. Sånn. Det jeg også lurer på da... ok, så jeg kan kun filtrere de tingene her. Det er 1, 2, 3, 4, 5, 6 stykk. Så jeg kan ikke be han holde meg med alt mulig, men alt viktigste i hvert fall. Bånd og armer og sånne ting. Så det er jo litt nice. Og så tror jeg også det skal være noe som heter... jeg trodde det skulle være et eller annet sånn... jeg vet ikke hvordan jeg skal forklare det. En sånn portable robot-porting. Personal robot-port. Der ja. Inserted into armor. Allows construction robots to work from your inventory. Så det er jo fantastisk. Inserted into armor. Men kaller jeg armor? Hva som helst armor. Det ser faktisk ut som det er hva som helst. Hva armor har jeg nå? Jeg har en vanlig light armor. Ok. Så ja, jeg tror det neste blir å gjøre research på construction bots. Sånn at vi kan begynne å lage ting litt kjappere. Dere kommer til å digge det. Dere som fortsatt følger med på serien. dere kommer til å digge hvordan de fungerer hvis dere ikke har sittet før. Skal vi se, jeg vil ha flere gears. Jeg vil ha gears, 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 masse gears. For jeg vil lage flere robot-ports. Jeg trenger stål. Stål, stål, stål. Sånn, jeg har lyst til å begynne å dekke hele fabrikken med robot-ports. Sånn at jeg er sikker på at jeg får det jeg trenger, når jeg trenger det, og sånne ting. Så... Skal vi se, kanskje jeg får plass til den der da? Får plass den der? Nei, ikke der vel. Ja, men da får den gå litt til sies. Jeg vil liksom at dette nettverket skal dekke mest mulig av fabrikken, for da får jeg hele tiden ressurser inn i inventoryen min. Og det er en bra ting. Sånn. Skal vi ta oss og lage mer bots? Oi, se her. Da har vi enda mer speed. Jeg vil ha... Construction Robotics. Den vil jeg ha. Hvorfor blinker det sånn her borte? Aha! Ok, så nå blinker det... Åh, så kult! Nå blinker det her, på grunn av de har lyst til å bygge dette her, men de har ikke ingrediensene til å gjøre det, og sånne ting. Det er ikke roboter som kan gjøre det, så derfor er det 582 objekter som missing materials, rett og slett. Så det skal bli litt interessant å sette opp alt dette her nå. Jeg skal lage flere bots. Jeg tror rett og slett jeg skal hive noen opp i den ene her oppe. Jeg vet ikke helt hvor sted det er med hvor jeg plasserer det, altså hvor viktig det er og sånn. Men det er nå bare så det da.
Så ja, så det jeg bør gjøre nå da, er jo faktisk å grabbe en del electronic circuits. Ja, electronic circuits grønne. Og så en del rød. Og så begynner jeg å bytte ut alle kistene. Sånn at robotene har tilgang til alt. Så her vet du, hvis jeg lager... Nei, what? Jeg trenger stål også, ja. Skal vi se. Sånn. Enda mer. Åh, det her er dyre. Men... $5, $10, $15, $20, $25. Det bør holde en god stol. Ok, så hvis jeg stikker opp her nå da, så hiver vi ut sånn kista der. Må jeg programmere på ny? Ja. Nei, de har aldri vært programmert deg. Ok, greit det. Så, sånn. Ok, flott. Så da har de tilgang til det. Og de skal ha tilgang til det her. De skal ha tilgang til tanker. De skal ha tilgang til røyrer, chemical plants, og robotics ting og tang. Jeg gir de tilgang til alt, basically. Så jeg vet ikke hvorfor jeg ikke bare sa det med en gang. Sånn. Da har de det de trenger der. Jeg skal også hive på en der. Så når vi nå får construction robotics, så tror jeg faktisk de vil begynne å bygge alt dette greiene her borte. Tror det eller ei, men jeg tror faktisk det kommer til å skje. Hvor er det vi produserer? Er det her? Er dette furnace? Ja. Men det var ikke furnace jeg skulle ha. Det jeg tenkte på, det var... Jo, det må bli furnace. Jeg lurer på om jeg skal ta og fjerne de blueprintene her, jeg. Og bytte det ut med... Steel Furnace i stedet for. Ja, vi ser hva som skjer. Nå er Robotics øyeblikk ferdig. Der har vi Construction Bots, og nå er jeg veldig spent på hvordan dette fungerer. Og så tror jeg skal gå for enda mer Robot Speed, 45%. Ghost Rail Planning, ok. Ja, jeg trenger ikke det, jeg. Vent litt. Å nei, jeg trenger production signs. Jeg har ikke det. Hva skal jeg da gå for da? Cargo size er jo en bra ting. Men kan jeg nå lage worker bots? Det kan jeg. Eller construction robot heter det. Så hvis vi lager deg. Så hiver vi deg inni her. Jeg bare hiver deg inni hvor som helst nå, bare for nå har jeg bare lyst til å finne ut hvordan dette fungerer. Så ikke der, men der. Ok, de er i gang med et eller annet nå. Hva er det dere gjør? Dere henter diverse ting. Og dere flyr det bortover her. Og de har begynt å bygge. Så kult! Åh, så fantastisk! Så når jeg da får personal robotport, så er det sånn at når jeg hiver ned en blueprint, så fyker de bare ut av sekken min og bygger deg nettopp på planter. Ikke sant? Fantastisk, jeg digger det. Det ser ut som de må stikke innom og lade innimellom, men det er helt greit. Skal ikke klage på det. De bygger i hvert fall. Så dette her kommer til å bli ferdig det, om ikke så for lenge. Det er jo ganske nice. Åh, for et fantastisk spill dette her. Tusen takk for at du trykker like, og tusen hjertelig takk for at du tar deg tid til å abonnere. Sett utrolig stor pris på det, det er veldig motiverende. Jeg vet ikke hvor mange som følger med på den serien nå. Jeg har spilt inn alt dette her i løpet av 2 dager. Men jeg bryr meg egentlig ikke så mye, så lenge det er en som følger med, så er jeg fornøyd liksom. For jeg storkoser meg. Så skal vi se, vi skal hive inn flere construction bots. Sånn. Så får vi enda mer fart på ting. Ok, tusen takk for at du så på. Vi ses. Ta-ta!